Hei, jeg skal vise dere alle de forskjellige dumperne vi har. Her har vi den billigste. Den selges til private da. Vi har denne. Dette er bestselleren. Den selger vi mest av alle. Vi har elektriske dumper. Den kan du bruke om søndag. Ingen lyd fra den. Vi har denne her. Den er firehjulsdrift. Den er midtstyrte. Den går frem overalt. Vi har denne modellen her med BS-motor. Den har vi solgt i over 10 år. Forskjellen på denne konkurrenten er at vi kjører konverter i den. Så det er hydraulisk drift. Denne har 500 kilo nyttelast, og den har bensinmotor. Vi har tre modeller som laster selv. Denne har en dieselmotor. Denne har 500 kilo nyttelast med bensinmotor. Denne har 600 kilo nyttelast. Den kan tippe høyt opp for å lesse det opp i lastebil eller dumper eller tilhenger. Fordelen med denne er jo at den kassen som vi lesser med, den følger med opp i lufta. Da står han ikke i veien. Ellers så står han i veien nede på bakken. Vi har en 1000 kilo dumper her. Det finnes to alternative kasser. Så der må du velge hvilken kasse du skal ha. Hvis vi ser her, så har han jo førerstol til oss å sitte i. Så dette er jo den dyreste dumperen, men selvfølgelig også den beste. Dette er kvalitet.